Hei og velkommen til en ny sending her fra DN Studio. Partnerskap og allianser i næringslivet et stort og voksende fenomen både i Norge og internasjonalt. Men suksessraten, den lav. Statistikken viser at ca. 50% av alle selskaper globalt planlegger å inngå nye allianser eller partnerskap i løpet av det kommende året. Men fra forskerhold så viser tallet at så mange som 60-70% av disse samarbeidene mislykkes. Og med oss her i studio til å gå litt mer i dybden på denne problemstillingen, så har vi deg, Lasse Lien. Du professor ved Institutt for strategi og ledelse ved Norges Handelshøyskole og NHH Executive. Vi har deg, Lars Ørgaard. Du professor ved Institutt for samfunnsøkonomi, også ved NHH og NHH Executive. Og så har vi Even Westerfeldt, som leder for mennesker og marked i VIPS. Velkommen til dere. Vi skal også om litt få besøk av Stine Sofie Grindheim Simonsen, som daglig leder i crowdfunding-selskapet Dealflow. Og hun skal hjelpe oss med å forstå litt mer hva dette har å si, særlig for selskaper i oppstartsfasen. Men ok. La oss begynne med deg, Lasse, for vi trenger å forstå dette fenomenet litt mer. Hvorfor det blitt så vanlig å inngå partnerskap i næringslivet? Ja, la meg gi deg to gode grunner og to dårlige grunner. Den første og gode grunnen det det at på grunn av digitalisering så går ting fortere. Det innoveres raskere, og bedriftene må selv innovere raskere og tilpasse seg raskere. Og en måte å øke tempo på, det å inngå partnerskap og allianser i stedet for å bygge opp ting selv. Så har du det at man vil jo gjerne at man kan konkurrere og spesialisere og fokusere på det man best på. Og hvis man har et partnerskap med en god partner, så kan begge parter spesialisere og fokusere mer. Så det var de gode grunnene. De dårlige grunnene jo det at antageligvis så forventningene i mange sammenhenger urealistisk høye, både til hvor enkelt dette hvor fort det går, og hvor lett det å realisere gevinstene. Og sist men ikke minst så det jo antageligvis litt mote knyttet til dette. Altså man observerer at andre gjør det, og så får man tanker om å gjøre det selv, og så sprer det seg litt også av sånne grunner. Ja, du var litt inne på det da, men hva det som grunn til at liksom suksessraten for de som mislykkes, den utrolig høy? Hva grunnen til det? Nei, det nok flere grunner. En viktig grunn jo det at vi vet at de som har erfaring og har bygget opp kompetanse på dette, de lykkes mye bedre. Og når fenomenet vokser, så blir det veldig mange på en måte utrente som på en måte prøver å lære dette underveis. Så det en grunn. I tillegg, mer generelt, så det sånn at de fleste sånne partnerskap og allianser, de inneholder noen felles interesser og noen motstridende interesser. Og det veldig viktig at man klarer å skille fellesinteressene fra de motstridende interessene. At ikke dette liksom sauses sammen. Altså et nylig eksempel på dette jo alliansen mellom Sofie Elise og NRK, hvor det var noen felles interesser og noen helt klart motstridende interesser, men dette ble på en måte sauset sammen på en måte så ingen av partene kunne leve med, og det endte med brudd. Ja, den siste grunnen, det jo det at det jo alltid en sosial dynamikk i sånne allianser og partnerskap, og man vil jo at det skal bygges tillit, at man skal kommunisere bra, at det skal være åpenhet. Ofte så kan skuffelser eller overraskelser eller endringer eller personellhåndteringer medføre at dette ender opp i en sånn negativ spiral, hvor på en måte kvaliteten eller den sosiale dynamikken blir dårligere og dårligere. Så hvis vi to har et partnerskap, og jeg føler at du holder tilbake informasjon eller innsats eller investeringer, så svarer jeg gjerne med å holde tilbake litt selv, så svarer du med det samme, og så har du en sånn negativ spiral. Altså, veldig ofte er det enten en negativ spiral eller en positiv spiral involvert. Ok, vi skal problematisere det litt mer utover i sendingen, men vi har jo spesielt ett eksempel her i Norge som alle kjenner til, som vellykket, og det VIPS, som de aller fleste av oss bruker veldig ofte. Vi skal snakke litt mer om det, og hvordan dere opplevde for dere i VIPS, men aller først, Lars Sørgaard, for du
jo da professor ved NHH eksekutiv, men du var konkurransedirektør i Konkurransetilsynet den gangen VIPS ble opprettet. Kan du fortelle litt fra perspektivet i Konkurransetilsynet, hvordan dere opplevde den opprettelsen? Ja, VIPS er et veldig godt eksempel på dette med konkurransereglene som kom på toppen, det som Lasse snakket om, altså som kan begrense bedriftene da. Vi startet jo som DNB-prosjekt og helt alene, og da er selvfølgelig det med allianser og samarbeid ikke noe tema, og da de kunne gjøre veldig mye uten at det er noe problem. Men straks de begynte å ha allianser med andre, så må de tenke på at det er noen regler der som de kan støte mot. Og det er to eksempler på det. Først så var det i 2017, da var det sparebanker som gikk inn på eiersiden, og hadde dette med Mcash. Og Mcash, som var sparebankene sin, VIPS-variant, og VIPS, de kunne vært konkurrenter. Så slik sett var det et problem konkurransemessig i utgangspunktet. Så den vurderingen som ble gjort av konkurransesynet var da at ja, vil Mcash nå bli stående alene på egne bein i fremtiden? Hvis svaret er ja, at de blir en stor konkurrent som kan konkurrere med VIPS, så er det et problematisk en problematisk allianse. Men vurderingen var der at dette er et veldig dynamisk marked. VIPS blitt veldig stor på kort tid. Mcash vil nok sannsynligvis gå i allians med andre, så da er det ok at de går sammen. Så de fikk lov ganske fort. Og så det andre eksempelet er jo VIPS som da gikk i fusjon med BankID og BankAccept. Det er veldig forskjellig, for da er ikke snakk om konkurrenter, men innsatsfaktorer. De som skal ha en sånn fremtidig betalingsløsning, de trenger, i hvert fall på den tiden, BankID og BankAccept. Og da var det en runde med partene, der konkurransesynet var opptatt av at andre aktører som vil ha betalingsløsninger i norske systemet, de skal få lov å få tilgang til BankID og BankAccept på like vilkår som VIPS. Og dermed så fikk de lov, men på såkalt vilkår, om at de slipper de til på like vilkår. Mm. Så det illustrerer at det er noen regler der ute som de støter på, det er noen dører som er lukket for hva de kan gjøre, men generelt så er det markedet som skal drive frem disse nye innovasjonene. Konkurransesynet skal ikke legge hindringer i veien for det. Even, du var markedsdirektør i DNB da DNB opprettet VIPS. Kan du fortelle litt hvordan var det når dere skulle prøve å inngå samarbeid med alle konkurrentene deres? Aller først må jeg jo berømme norske myndigheter da, for å la dette skje. For det er jo noen problemstillinger som Lars drar opp. Men i dette bildet så er det jo ikke bare det norske landskapet eller det norske markedet. Betaling er et internasjonalt marked, og vi konkurrerer jo mot de største merkevarene i verden. Apple, Google, Amazon, Klarna. Hver eneste dag, og for at vi i det hele tatt skulle ha en sjanse da, til å lykkes i det markedet, så ble jo dette partnerskapet mellom de norske bankene en realitet. Og jeg tror det er en, heldigvis er det jo litt mer vellykket enn NRK og Sofie Elise-partnerskapet, men jeg tror det er en forutsetning da, for å lykkes. Det er at det er et strategisk rasjonale i et partnerskap. Og for VIPS-vedkommende så er jo samarbeidet mellom bankene nesten mer enn et partnerskap. Det er jo nærmest et skjebnefellesskap. Og i tillegg så tror jeg du må ha en investeringsvilje. Det må være vilje fra alle parter til å være med og dele risiko og kostnader for det samarbeidet man inngår og de målene man ønsker å oppnå. Og så må det være en stor nok oppside for alle til at de fellesinteressene som Lasse snakker om gir alle et incitament da, til å være med og stå i det partnerskapet over tid. Og det tror vi jo at vi har lykkes med å skape et bilde av for våre eiere da, i VIPS. Og så siste, som ingen av dere nevner, men som jeg tror forskningen ville fort funnet ut av hvis man hadde gått enda mer i dybden, og jeg vet Rune Bjerke har vært delaktig i forskningen her, menneskene bak og tilliten dem imellom. Jeg tror ikke VIPS hadde vært der vi er i dag hvis ikke det hadde vært for Rune Bjerke, Finn Haugan, fra Sparebank 1, Hege Toft Karlsen fra Eika og Balderbankene på Vestlandet, som faktisk da la vekk egne løsninger og gikk sammen bak VIPS. Men hva var de største utfordringene dere støtte på? Det er jo smertefullt å samarbeide og inngå i partnerskap hvor du må gi fra deg kontroll. Du må også inngå kompromisser. Du deler på kostnader og risiko, ja, men du får til gjengjeld mindre medbestemmelse. Og
for DNB, som I og med at jeg jobbet der og opplevde det fra den siden, så var det følelsesmessig også. Man hadde bygget opp en suksess som man var veldig stolt av, og så skulle man dele den med resten av konkurrentene sine I de andre bankene. Selvfølgelig, masse følelser og krevende for alle, men igjen, oppsiden ved å samarbeide så mye større. Det strategiske rasjonalet der. Og da det lett å samle støtte for et sånt samarbeid over tid. Mm. Men la oss spørre deg da. Det, sånn som det ser ut I dag, så ser jo VIPS ut som en vinn-vinn-situasjon for alle parter, både de bankene og for kundene. Men det ingen tapende parter I den saken her? Altså, bekymringen sett fra når du ser på konkurransetilsynets synsvinkel, jo at det kundene vi opptatt av. Og her det snakk om noen aktører som kan bli veldig dominerende. De kan få en veldig sterk posisjon. Og det litt sånn vanskelig, for vi vil jo at de skal få en sterk aktør, for det noe såkalt nettverkseffekter, og det tipper mot en aktør, og det bra for alle at vi har samme systemet. Så sånn sett det bra. Men vi må samtidig passe på at det ikke stenger ute konkurransen. Da. Så vi må ha det kundeperspektivet med oss hele tiden. Og bare ta et eksempel med EU-kommisjonen nå, som eller 2021, de satt jo ikke satt foten ned, men de advarte mot at Pivo kom sammen med MobilePay og Vipps, for I Finland så var MobilePay og Pivo I konkurranse med hverandre, så da måtte de ta den ut av transaksjonen, Pivo, for at det skulle være fortsatt konkurranse I Finland. Det illustrerer dilemmaet. Vi vil ha sterke aktører, men vi ønsker samtidig konkurranse. Og Even, nå skal dere ta VIPS ut I verden. Hva de viktigste læringspunktene dere tar med dere ut fra landet? Som Lars inne på, vi har bred erfaring med konkurranserett nå I VIPS etter at vi har vært gjennom en behandling I EU-kommisjonen. Nå har vi fått lov til å fusjonere med MobilePay, som da I Finland og I Danmark, og nå de facto en av de aller mest brukte lommebøkene I Europa, med hovedkontor I Norge, basert på det samarbeidet som de norske bankene inngikk, og som man nå har gått videre med til Danske Bank og nordiske banker. Så må vi nok ta med oss at det tar alltid litt lengre tid å oppnå de effektene man ønsker, så den tålmodigheten skal vi ta med oss. Og så en ting som Lasse nevner, nemlig denne nysgjerrigheten I partnerskapet, og det få den spiralen som går oppover. Det like krevende enten du har vært I partnerskap I mange år, eller du nyforelsket, og det tror jeg blir viktig for oss også fremover. Ok, Even, tusen takk for at du tok deg tid til å komme hit til oss. Da skal vi få en ny gjest inn I studio, Stine Sofie Grindheim Simonsen. Du daglig leder I Dealflow, som kort fortalt en crowdfunding-plattform, altså en folkefinansiert plattform hvor selskaper I vekst kan hente kapital. Du tett på mange selskaper som inngår ulike former for partnerskap, og har mye kunnskap om det, men aller først har jeg litt lyst til å snakke om deres egen reise I Dealflow. Mm. Fordi dere har jo selv vært I et partnerskap som har vært viktig for dere. Da dere ble oppstartet, så var dere, kan du forklare litt dette samarbeidet dere hadde med Nordnet Security? Jeg tror du må gjøre det. Ja, jeg kan gjøre det. Det går veldig fint. Altså, for å si det sånn, det å starte selskap I seg selv krevende nok. Det vet sikkert dere mye om. Statistikken sier jo det at 60% av selskaper de lever ikke etter 5 år. Og skal du starte selskap innenfor finansteknologi, med konsesjon og med regelverk og mye forhold til, så det enda mer krevende. Og vi et verdipapirforetak som driver en plattform for digitale emisjoner og investering. Det tungt regulert. Så når vi skulle inn og gjøre dette, vi hadde stor tro på det selv, og vi var så heldige at vi fikk et verdipapirforetak som heter Nordnet Securities inn som investor. Nå har vi vært inne på mange av faktorene ved det å gjøre partnerskap, og det må være tillit, og det mye som skal inn her. De hadde troen på det vi holdt på med. De kom med en investering, og administrerende der, Erik Valen, gikk inn I styret, og da hadde vi en aktør da som vi kunne henvende oss til. Noen som hadde vært gjennom dette før, de hadde konsesjon, og vi fikk være agent under deres konsesjon I en periode frem til vi fikk vår egen. Så det har vært et veldig viktig og bra partnerskap for oss for å kunne klare å stable en sånn type organisasjon på beina da, og få til en sånn plattform I et såpass krevende regulatorisk landskap. Mm. Men og nå situasjonen litt annerledes. Dere har hatt en god og stabil vekst stort sett siden oppstarten.
Og i dag så dere i en potensiell konkurransesituasjon med Nordnes, samtidig som dere samarbeider. Kan du fortelle litt hvordan det fungerer i dag? Ja, de gikk jo inn og investerte i oss av veldig troen på det vi holder på med. I starten så det nok at vi var en komplementerende aktør til deres marked. Sant? Skal du hente under 100 millioner kroner i Norge, så er det få tilbydere. De store meglerhusene, de koser seg med de større emisjonene, så det er mye å ta blant de små. Det så Nordnes at vi kunne være komplementære med mange kunder som de sa nei til, som de ikke hadde kapasitet til å ta, og der kunne vi komme inn. Nå, som du sier, vi har eksistert en liten stund, det begynner å bli større emisjoner vi kan gjøre på vår egen plattform, så både vårt og Nordnes sitt mål er jo egentlig at vi skal bli deres konkurrent, og vi ser nå at i noen tilbud så begynner vi kanskje å nærme oss hverandre, og det er jo også litt sånn det skal være, men tilbake igjen da til partnerskap og samarbeid, det blir jo da kanskje litt i gnissningene etter hvert, eller man må i alle fall se at det strategiske rasjonale er der med at det er plass til begge to i de markedene man skal inn i, og at man har ulike konkurransefortrinn å spille på. Ja, for de var veldig viktige for dere i deres oppstart. Kan du si noe om hvor vanskelig det er å starte fintech-selskaper i Norge i dag? Ja, det er veldig krevende, og det skal det også være. Sant? Det vi var inne på, det å starte selskap i seg selv er krevende. Når du legger reguleringer, kapitalkrav, krav til kunnskap, både blant ansatte og styre opp på det i tillegg, så blir det tungt. Men det er jo også for å beskytte investorer og si, økosystemet i seg selv, både kunder og investorer av den type tjenester, så er det veldig viktig at det er robuste, gode organisasjoner. Så det er helt riktig at det er sånn, men det er veldig krevende. Og da også, det spørs litt hvilke deler av finans man skal inn i, men generelt det å levere finansielle tjenester og innovere der med ny teknologi, da må du ha litt muskler, du trenger gjerne en god del investorer, gjerne investorer med erfaring, sånn at du har noen til å hjelpe deg i de problemstillingene du står i. Mange oppstartsselskaper jeg snakker med, som trenger konsesjon for å få utført den tjenesten de ønsker å tilby, så tar det gjerne 12-18 måneder før de får den konsesjonen de trenger. Man har også eksempler fra Norge på for eksempel PC2-regelverket som kom, der mange oppstartsselskaper går på med mot og iver, fordi de tenker her er det et regelverk bankene må forholde seg til. De må åpne opp øynene, de må dele informasjon, her kan vi komme og lage nye løsninger. Men så leverer ikke bankene den dataen til den tidsfristen, og plutselig står du der som et lite selskap med forretningsmodell som ikke går rundt. Da. Så det er absolutt krevende innenfor finansteknologi å komme med nye innovative tjenester. Ja, og for selskaper i en tidlig oppstartsfase og som er i vekst, hvor viktig er det for de å ha muligheten til å inngå samarbeid og allianser? Jeg vil jo si at det er veldig viktig. Og så treffer man jo igjen på mange av de utfordringene vi har vært innom. Lasse nevnte det med tillit, og vi ser at veldig mange større selskaper i Norge i dag, de oppretter gjerne fond eller akseleratorprogram. Sant? Dette her med at alle kan ikke være best på alt. Innovasjonstakten øker. Man har lyst til å, hvis du setter litt på spissen, så ser jeg at mange store norske selskaper vil ha et sugerør inn i oppstartssystemet for å se hvilke innovasjoner som kommer der, og hva de da kan henge seg på for å dra mest nytte av i sin egen verdikjede. Og der, det er kjempebra. Det er utrolig viktig. De bidrar med masse. Det er flere oppstartsselskaper da, som får både kapital og kunnskap og kanskje sin første kunde inn i, gjennom den type programmer og investeringer. Men det er jo også en maktbalanse der da. Jeg vet ikke om du vil kommentere på den, Lasse, men det er jo det, når du inngår som et lite selskap, en kontrakt gjerne med om det er DNB eller Equinor eller Schibsted, sant? Du sitter jo med kjempeforventning og tror at her har du landet drømmekunden kanskje, og nå smeller det. Men det er ikke alltid da, at det er like enkelt for de store å levere på det. Ja, Lasse, kan du supplere litt her? Hva er det som er liksom faremomentene her? Nei, altså, det er jo som regel sånn at dette er helt kritisk for den lille bedriften, mens det er på en måte etter mange lodd for den store bedriften. Og de små bedriftene har gjerne ikke erfaringer med å jobbe i partnerskap og den typen allianser, så man tror at det blir bare jubel og fryd når man har landet denne kontrakten, og så er det liksom bare begynnelsen på en lang, lang reise. Så så er det også noe med denne maktbalansen. Den kommer antageligvis til å bli enda verre fremover enn har vært. Fordi at nå er det litt sånn kapitaltørke, og det er vanskeligere med tilgang på kredit, og det er ikke så, antageligvis så stor konkurranse om på en måte
de nye, friske ideene som det var bare for, ja, for noen måneder siden, eller i hvert fall for et år siden. Så dette er et problem vi kommer til å leve med lenge. Ja, Stine Sofie, er det en viss fare for at små oppstartsselskaper kan være litt naive når de går inn i samarbeid? Absolutt, men med rette også. Det er jo gjerne det man må være der for å ta på seg en så stor utfordring av å innovere innenfor finansteknologi i Norge. Da skal du ha god tro på det du holder på med, og gjerne være litt naiv og gå på det med sterkt pågangsmot. Og Da møter du disse store som der ting gjerne tar lang tid, sant? Og de tenker at nå har vi landet det, nå får vi det til. Man er litt for naiv inni det. Vi var inne på det tidligere her med Vipps. Der var det mange folk med mye erfaring, med mye kompetanse. Det er nok masse der også som er veldig viktig for å klare å lykkes med partnerskap og samarbeid. Så at vi var også inne på det tidligere her, at dette med at det gir det er et strategisk rasjonale for alle parter. Mm. Det jeg gjerne spør oppstartsselskaper om, hvis jeg ser det at okay, når de lander en avtale med noen, ok, men hvor viktig er du? Skal de betale for dette her? Løser du et reelt problem inni den store aktøren sin verdikjede? For jo mer strategisk aligner, eller jo mer verdi de gir inn, jo større er suksessraten, sånn fra mitt ståsted i alle fall, og sånn jeg ser det. Mm. Lasse, vil du kanskje hjelpe oss med å forstå litt bedre hvordan man skal gjøre dette med suksess? Ta for eksempel med Vipps, da. Det er både store aktører og flere små aktører. Hva som gjør at det lykkes, for eksempel? Altså, jeg tror det er tre ting. Det ene er det som Even snakket om, det er det at dette var veldig viktig å lykkes med for de partene som var involvert. Det andre er også noe med organiseringen her. Vipps har jo skilt ut disse felles interessene de har i Vipps-samarbeidet fra der eierbankene konkurrerer. Sant? Så det er et organisatorisk skille der. Egen ledelse, eget styre og egen adresse. Så det gjør at det er mindre fare for at disse motstridende interessene skal spille over i fellesinteressene. Dere, Dealflow og Norne, der begynte lengte med ganske god separasjon mellom fellesinteressen og de motstridende interessene, men nå vokser det på en måte mot hverandre. Det siste jeg vil si når det gjelder Vipps, det er det at disse bankene som samarbeidet gjennom Vipps, de har jo erfaring på å samarbeide på infrastruktur, særlig knyttet til betalingsformidling, med sånne ting som bankenes betalingssentral og senere Nets. Så de har opparbeidet seg erfaring og kompetanse på den typen samarbeid som det her er snakk om. Det er klart, den type samarbeid som innebærer en stor etablert aktør og noen nye aktører, der er det jo den etablerte store aktøren som har på en måte erfaringen og på mange måter må kunne ta ansvar for den andre partens manglende erfaring langt på vei. Fordi at dette er unge selskaper som man ikke kan forvente at har den type erfaring. Mm. Lars, hvis man skal inngå et samarbeid og lurer på om man er på riktig side av reglene, kan man ikke bare ta ringe til Konkurransetilsynet, for eksempel, og høre om man gjør det riktig? Altså, reglene er sånn at det er et såkalt forbud mot ulovlig samarbeid, også med konkurransebegrensene, så det betyr at bedriftene har et eget ansvar for å passe på at de er på riktig side av streken. Sånn sett må de gjøre den vurderingen selv, og det er et godt system, for da ansvarliggjøres bedriftene. De får insentiver til å holde seg på riktig side og bevisst gjort på at de er det. Men når du snakker om samarbeid her, så er dette med når små bedrifter samarbeider med andre små bedrifter, altså de har ikke noen dominerende posisjon, noen av dem, så er det veldig stort handlingsrom for å gjøre ting sammen. Du må ikke begynne å snakke om priser og sånn og konkurrere direkte, men du kan gjøre veldig mye annet. En gang du er en liten aktør, så vil du sikkert ha lyst til å samarbeide med den største aktøren i markedet, og hvis den er en veldig sterk stilling, så blir det litt annerledes, for da må du tenke gjennom, kan dette svekke konkurransen? Og ut fra en konkret vurdering så kan det være aktuelt å gripe inn. Så da er det på en måte, da må du gjøre den vurderingen selv. En liten aktør som samarbeider med en stor aktør. Kanskje du skulle gått etter nummer to eller nummer tre i stedet for den aller, aller største som er veldig stor. Da. Så da er det med en gang lettere. Mm. Lasse, du snakker jo om at det er en trend, dette med å inngå allianser i næringslivet. Hvis du skal hjelpe oss med å se litt inn i glasskul, da, kommer trenden til å fortsette? Altså, den veksttakten vi har sett de
senere årene kan ikke fortsette i det uendelige, det er helt klart. Men det kommer til å, veksten kommer til å avta, men det kommer til å stabilisere seg på et veldig høyt nivå, så det kommer til å være veldig mye partnerskap og allianser også i fremtiden. Og det skyldes det at de på en måte grunnleggende drivkreftene kommer til å være der, sant? Tempoet kommer til å være høyt, man må innovere raskt, tilpasse seg raskt, man ønsker å fokusere på det man er god på og opprettholde spesialisering. Så derfor så kommer dette til å fortsette. Men, altså, men i dag, altså 60-70% mislykkes. Hva skal vi gjøre for å få opp eller for en bedre statistikk der? Ja, altså det forskningen har vist, som jeg nevnte, det er jo det at erfaring og kompetanseoppbygging, det hjelper. Så bare det at fenomenet er såpass stort, så betyr det at det bygges jo opp kompetanse på dette feltet. Så det kommer i seg selv antageligvis til å dempe fiaskoraten noe. Men så tror jeg også det at vi vil se det at det gjør så mye arbeid i partnerskap og allianser at bedriftene kommer til å øke sine investeringer i kompetanse på samarbeid og allianser. Det er akkurat så når bedriftene skjønte at nå blir det mer og mer digital teknologi, og så investerte de i kompetanse på digital teknologi. Og når det blir mer og mer fokus og behov for bærekraftskompetanse, ja, så investerer de mer i bærekraftskompetanse. Så jeg tror vi fremover kommer til å se at bedrifter kommer til å investere i kunnskap og erfaringsoppbygging på partnerskap og allianser. Lars, med din erfaring, hvordan vil du si kunnskapsnivået er i det norske næringslivet rundt alle problemstillingene som dukker opp i forbindelse med allianser og partnerskap? Jeg kjenner ikke til alt som Lars kjenner til, men hvis du tar det med konkurranseregler og det å skjønne hvor du er i landskapet der, så gjorde konkurransen en undersøkelse i 2021 blant ganske mange norske bedrifter. Det viser seg at to av tre bedrifter de kjente godt til konkurranseregler. Det er jo godt nytt at da vet du dette med at du konkurransebegrensende samarbeid kan være ulovlig. Så det er bra. Men samtidig var det bare halvparten som hadde gjort noen sånne forholdsregler og lært opp de ansatte til å kjenne til konkurransregler. Så dette, den opplæringen, kompetanseoppbyggingen, tror jeg er viktig å få til fortsatt. Altså. Ja, hvordan skal man holde seg oppdatert på alle disse reglene? Det er jo utvikling hele tiden. Jeg tror det er veldig farlig å hvile på løyve og si at nå hadde vi et kurs i går og det vi lærte alle ansatte om konkurransregler. Det er en liten trøst hvis de i dag da går inn og begynner å snakke med sin konkurrent om priser. Så det å ha en, bare lære om de mest elementære tingene, at det du kan snakke om med dine konkurrenter, i hvert fall ikke priser, men andre ting, sånn produktutvikling og FoU, er det mye større potensiale. Lære de enkle grepene, være bevisst på hva du gjør, og hele tiden være bevisst på at du snakker ikke med din konkurrent om priser ute til kundene. Ok. Stine Sofie, du har en kommentar til slutt. Ja, ja, altså da jeg først hørte Lasse si 60-70% av partnerskap og samarbeid går ikke bra, så synes jeg jo det var en rimelig deprimerende statistikk. Men det er jo godt at du mener at det nå er håp, så lenge folk klarer å bygge kompetanse på dette. Og litt som jeg har vært inne på også, så er jo dette med det at det er litt, om man skal kalle det psykologisk trygghet eller erfaring eller tillit eller hva det nå er, men at man faktisk har litt tyngde til å stå i det selv, samtidig som man stoler på den man skal inngå i partnerskap med, er strategisk alene og klarer å se verdien av at begge bidrar inn. Da. At det kanskje er veldig gode nøkler for det til å funke. Da tror du i alle fall det er håp for bedre statistikker. Ja, det kan på en måte, altså oppsiden er større enn nedsiden. Men vi i Skandinavia skal jo i prinsippet være bedre utrustet enn de fleste andre, siden vi har samfunn som er på en måte samarbeidsorientert i nærmest i grunnmuren, og vi har denne tillitskapitalen og disse tingene her. Så vi bør egentlig være betydelig bedre enn andre. Ok, vi tar med oss noen gode tips på slutten her, og er optimistiske for å få denne suksessraten til å bli litt bedre. Stine og Sofie, tusen takk for at du kom til oss i dag. Lars, Lasse, tusen takk til dere. Og med det så sier vi takk for oss her i DN Studio.